Folk manglar nekka i hjertanen og i høttenen. Det du skal lese en tekst. Ma god drepa han og teg som brøyta teksten sier. Og så sier det til en mårhøttan. Det bare, det ikke en mårhøttan, altså, det ikke en mårhøttan. Her stender ikke at han som brøyta teksten, han vil edrepa. Men jeg tar ikke god til vittnes. At, jeg har tøyt føreske King James. Det var ikke rett til å brøyta henne. Det skulle de forstanda. Det det som de skulle forstanda. Og ettersom de slett ikke forstanda det ei sunt. Han sier at han mordar. Ikke snakker mordar. Det er før vi munner hætare som drar på meg, enn at jeg gjør det tøymennekka. Men jeg så ikke hvordan god i frumkirkene før vi Ananiasson og Safiron og i kyrkene. God sjálvur. Det som spalte komedie mittlen til høylau. Søtte seg hava gjort åt, men var tjauar. Og til var det også liknarer. Tjauar og liknarer. Spalte komedie fyrir apostelen Kristus og høyla i andan. Høyla i anden fanns ikke utøy. Han drep deg. Og det skal du skilja. Du skal innsøkja at God drep deg. God drep deg. Og ta i god, og du god gjever løyv, og han teker løyv. Han snakkar mordar for det. Men ta jeg leser det, så tar jeg ikke sint i Ananias Safir. Hva feiler der god til øntur? God er ikke øntur. Det var ønt. Takk god at du rådde deg ut. Og herre Sartus lykke fargen i det, rådde deg så øsne ut. Rådde deg så øsne ut, sjåvande. Det er det eneste rette. Sagt du, er du et hjerte rettvendt? Så sagt du det. Men er du et hjerte ikke rettvendt, så sagt du ikke. Så du lukna vi til tosshøttene som har ilt av tog at Israel endelig har tekst seg sammen og bomba sine fortjenter. Rottar Hamas ut og bombar Hezbollah og bare spranger høyla lars i luftene. Ja, men det er det eneste rette. Ta det kommer til stitches. Ta det land mot landet. Og ta det i sjálvforsvær. Som skiljer ikke gang sjálvforsvær. Man snakkar med folk om slik ting. Kvart hvis du var en familjefeier og onker leip inn av ditt hus og ville drepa tunne bøten, tunne kålene. Jeg vet ikke, sier Somme. Vet ikke? Ta hev du. Skilt du til å verja til å verja tøyne. Men det slett ikke her det ta jeg skriver etter. Det ikke jeg. Og jeg vet til gjerninger apostlene 5.5 her som god drep deg. Ananias og Safiro. Og jeg skriver ma god drepa tan som gjer. Som gjer kvært. Som vi møter mine løyve for å brøyta King James og det ikke det at han er misgaven eller skriva av, men det kommer feiler og nøy til å sette seg av teksten og gjøre, vi vet akkurat damer satt her. Vi gjør disse 5000 brøydingene og vi prenter henne, men det hendet Bibelen her, og det er brøydingene 5000 ting, og hatt damer akkurat slett ikke. Det er at det kunne være nevnt under bispe,
under landen hon. Nu han färdig, nu skulle vi få rätt på det här. Man går drepa den atlar. Høyla lorste. Det här är og ta det ikke jeg som i under for å si det. Lika lite som god var under for at rota det ut. Og det ikke her vi sagt at rota nakran ut. Nei. Månde Peter fettla tar, månde det hava anna syrgingar løtu iver Ananias og Safiro. Det har lesa av dansjum. Øtte fettla iver det stendet. Gjerninger Apostlarna 5:5. Og Ananias høyrande hesi år fell nyer og gav opp andan. Og Mikkel øtte kom og allart høyr i hørdes av loter. Mikkel øtte. Øtte for kvarjon, for gode. Og det som manglar som hold, det Guds øtte. Og det vil si at jeg viser også hva god gjør vi liknere og tjauar. Ta rett rett. Og i fromkyrkjen gjør det gjerne det her. Og nå i enda tøyene trykker vi at vi får geng inn i en luknande tøy. Her som slik ting kunne ikke finne sted og i samfunnet tar høylavo. Men god tøyner døymen, sjálfur. Det dette nyer deg. Ta jeg leser Gjerninger av Apostlarna 5, så sier takk og lov, halleluja, god og høylaver. Jeg folk for skilt det her, og livet etter døy. Så det som mønner, den for luksnøkron, ta lukkast først i øynene løren. Og det vil si at jeg kaller det her innsikle fire bautjene. Og at det har vi fra god, jeg har vi at i andan. Til jeg gikk og under 2-3 dager og søkte god ved vujjanesen her, hvordan skal jeg trykke bautjene. Og så kom at det til meg. Og skriver jeg til her akkurat sånn. Og jeg har fri for det, sier han. Jeg har fri for det sånn her. Og at det ikke ekvisligere enn Guds egna avværing i oppmeringen 22 fra Asjan. Så jeg til vittne for i øynene og kvarjen som høyrer årene av profetien av seg bøk, omnekkar legger at træt her som tinken. Ta skal god legge at træt hånden til plaver som skrivet her og i seg bøk. Og omnekkar teker borstor fra årene av bøkene av det som profetier. Ta skal god teka borstor hans er parst ut ur livsens bøk. Og ur den høylige stegi, og fra tingene som skrivet i Jesu bøk. Tog en parst over tidsen ur livsens bøk, og ur den høylige stegi, til slipper ikke ui en høylige steg. Tog en parst over ikke standand i livsens bøk. Det en rævlig refsing. Det en rævlig refsing. Så jeg viser til hvordan god halde anden refseier lignarar og tjauvar og i fromkyrkjene. Og det min god. Min god ikke bare kærlighet og nøye, hypergrace. Nei, min god hyperholy. Han hyperholy. Og han skal to hyperøttast. Onkel fortalt meg at av møten og sånt, hvis det møgnjøtene til eldste og alt det eldre, kommer du her ved en nødvendig sattmål og fært opp og leser, så sitter alt det smøylast, og alt det var norsk der. Det stjøtner i egen, det finnes ordan. Men kommer du inn ved King James New Testament, eller King James Bibelen, så vil du spotta over. Så her et andelig strøy.
Her et andligt strøy. Det tåler ikke disse bøtjen her. Hvor tåler det ikke? Det heter den sanna. Men det tåler en satans perversjon oppur helvete som er nødje sattmalen. Og et forbanna lort. Det tåler det. Og tid som ytler i til at jeg skriver til av søye 2. Togeren gir ikke lov til å brøyde år, stavsitting, tegnsitting, årdøyling, eller nekka som helst. Hversi nu og heldur nekran tog. Må god halde anden, drepa tann og teg som gjerra teg. Kvoi, du teg liknarar og tjauar. Du her stendur öll rattende tilskila, sjurur høykord. Det vil sige, jeg har skiftet en løyve til det, og gjerra det da, som det voiser og at det alle hadde funnet på, og i bavan på bibelfellånen, og andre, til drømme om at her da mamma, sett da mamma, og at peka teksten og brøyta, til det ikke kallar jeg til. Tid at vi liknar og tjauar hvis du gjør det til. Jeg ser til en stryk hos handen at gjøre det til. Så blir jeg god drepa til henne. Det vil si bæg med henne i livet og at han at jeg er ferdig igjen. Legg mest til, jeg har ikke sagt at gjøre det til så kom jeg etter det kunne drepa til henne. Nei. Jeg har tidlig god til vittnes, og så ikke det hendte, eller vet om det, eller hendte det at han at er ferdig igjen, så minnes god at her, og at det stender i her, og skal alltid stande i her. Som et innsikle. Hette er høylagt. Hette er høylagt, og nå er ikke satt med alle ikke. Bibelen sier at alle viktige er helter ikke. Det er noe Alexandrus Bras, for kjærste teksteren. Tar av tøyt av en griskan tekst som manglar 2846 år i Nya Testamentet. Av griskon. Henda stendur av til rette teksten. Tøy fotla teksten. Guds varvøyta teksten. Ur Antiochio, Byzantium, og fra Alpenum, Tjavaldensaren, og Øren Balkon. Hessen teksten er alltid funnest. Han ble ikke oppfunnet i 1500-tallet. Han ble overleveret, og han kom til okkara. Og King James teksten er egentlig at han mest dominerande teksten oppsøkt alla tøyina. Jeg halde det 2 mot i øynene, for det meste. 2 triingar stole hesson, og 1 triingur av handriden stole hinnon, oppsøkt tøyina. Men hikket etter handriden som du kan som du finner det, så har Alexandrianerne bare 44 handrit, og vi har 5600. Bråt og petter. Tog at okkar har skrivet av papyrus. Torra ble skrivet av djauraskin, som av de gosser. Ikke til okkur. Nå er så at hættarner av King James-bøyden tar kommet til kjøntar nå, spottarner og hættarner. Alt lei. Jeg så ikke det kom. Jeg visste hva det var på forhånd. Nå kommer det bare mord til kjøntar hva det er. Jeg sier bare, jeg får næstle. Så sånn er det. Men tja tøymen som elskar bøkene, og vita til å få det fra andan og hjärsta, hette er til ratta. Og ta det så suttje til her. Innsikt av innløyende syd 2. Og suttje til, jeg heter han ikke alvarsammer enn Guds egne innsikle. Og i oppenberingen 22. Det som det ser ut her, så slapp det slett slimmals. Du kommer ikke inn i Nudja Jerusalem. Det var utanför, og utanför er kvært, hundar, tjauar. Ja, tjauar, liknarar. Det som takar synd og tjauon og liknaren og sort. Tid er du korrupt.
det ikke synd til tøymon, ta i tørbla og refseier og funner det av. Og hvis det gonger fyrir seg i Guds møgnighet og god slerdar kalt der, så sier bare halleluja. Jeg sier bare halleluja. Ja, men god dømer rattvust. Han syndar ikke. God syndar ikke til en drep Ananias og Safiro. Det tog det på seg selv. Og jeg fortalte før at i 1924 var jeg vi muren som tar var i middel Øst-Tyskland og Vest-Tyskland. Og her stod, og her var det murer, og så hver 100 meter, så var det tårn, og så stod två hermenn her ved Byrso. Og 20 meter fra var en kvitt linje. Og så stod skjelt i alle stedene, at han som fyrir om kvitt linjene, han var skåten. Og vi spurte han den guiden tjokken, det kan ikke hent? Ja, det hent. Og så sette det øtter i folk, halte det fra så kvitt linjen her, og det ble som sagt, først for nær. Altså, du først ikke at det kvitt linjene, og punktum. Så du, folk så skuit bort i høtten, at det forstender han ikke. Hatte det samme, en kvitt linje her. Til næsta ikke baugina, hverskje nu etla nekrand hui, og gjerra det da. Så er tog en bi god dribedikon. Og hendet det, ja, vust hendet det. Du er det bare, jeg tror ikke det er å effekta. Og det står i sørste prenting, det står i hese prenting, det kommer stand i hverjare prenting, om det kan dama det eller oi. Og tar så mye dama det, og ikke kunne teka det, tar avduga for mer sunna korrupsjon, tar et spilt hjärsta. Et spilt hjärsta. Og tar jeg suttje anledene av Facebook. Ja, han, hatte, ja. Jeg visste på forhånd at det var korrupter. Nå leser jeg Gjerninger av Apostlene 5 fra vers 8. Eller fra kapittel 4, vers 4-3. Og heldur var nekkert hårda middelen som tørvei. Det er som mennesker som var øyere av gjerron og husen, selt og teg, og kom vi virunnen av tøym tingene og var selt. Og løte ta nyer vi apostlene føtter. Og utdeiling var gjørt hver mann samsvarende som han i tørv. Og Joses, som av apostelen var tilnevnt Barnabas, som ta i teir tutt, og nasjoneren, ein levittur, og ur landet Kyprosar, som hei gjør, selt i henne, og kom vi peningen, og leie henne ved føtter apostlene. Men en avvisur mevor nevntur Ananias, vi Safiro og konesøyne selt i en ogn, og helt attur parst av virenon. Så kone hans var òsne løgnelig til tess. Hun var òsne løgnelig. Hun visste det, og det helt det løgnt. Og kom vi av som parste, og leie til vi føtter apostlene. Av som parste. Men det var sagt seg av giv i alt. Det ånder gjør det, sagt du. Det kommer vi av som parste til selv og gjør, og gav en parst. Men det er lov, så liknende vært til han at det var sagt seg giv i alt, men det var ikke. Men Peter sier, Ananias, hvor hever Satan fyllt ut hjerte at likva for halk andan, og at halde atur parst av viren av gjørende? Medan hon var verande, var hon ikke til ekna, og etter at hon var seld, var hon ikke ut til ekna valde. Hvor hever du gitt i henda lot og hjertatøynen? Tu hever ikke loje for mannen
men fyre gode. Han bare lov for måneden, men god var utan i mitto. Og de ville vinne seg takka mittlen til høyla, og til å vinne seg bedre plass. Vinne seg vald, eller sete, du vet det? Eller høyre, det var ikke akkurst. Men for gode, han lov for gode. Og Ananias, høyrande hese år, fell nyer og gav opp andan. Hvor gav han opp andan? Hvor døy han her? Døy han bare, ble han så bensin. Nå god drep han. Finner vi tjener er han i Bibelen. Ja, Jesus sier det i Åpenbaringen kapitel 2, om møgnet og tøya tøyro. Om Jesubel og det som fylte henne. Han får gjøre henne et skapbra til å vende om. Og lette han å sjukra leve. Og hvis han ikke vender om, så får han å drepe henne og bøtten henne. Til å si at det andlige bøtten, til å si at det som fylte henne. Drepa deg. Det saular klart at det er et lov fra Heilig Andan og at det var Heilig Andan som drepte deg opp av stegi. Og der unge mennene røstust, valgte om han og bør han ut og gjør av han på en av veien. Og det var omlag skøy og trutja tøymer at han var. Ta i kone hans som ikke visste hva det var gjørst, kom inn, og Peter tog til åra vi henne. Si mer kvørst i selv du gjør henne for så mye. Det som de hadde sagt vi tøyr. Og hun sier, ja, for så mye. Her leie natter. Da sier Peter vi henne, hvordan er det at det var samst? Ser man om å frøsta ande herrans. De frøsta av ande herrans, de provokerer av ande herrans. Så er det til saular klart at de tyrra og de øst og god. Og Ananias var akkurat deg, og det er ikke med konan inn, hva hender vi henne? Hon er i samme pulje, hon gjør det samme. Hon sier ja, for så mye. Ta sier Peter vi henne. Hvordan er det at det da samt sammen om å frøste ande herrans? Såi. Han taler bare året. Såi føtter torra som har gjerne manntøyn, er vi dittnar, og skulle bære te ut. Så han vøyt i andan, at det var god som drept mann henne, og ettersom at hon var av samme anda og hei gjørst av samme, så får god også drepe henne. Ananias døy ikke av kjørtje. Han var ikke hjertasleg. Han var ikke blodpropp av stresset. God slærte han. God drepe han. Så sier du, hatt ikke min god. Ja, så kjenner du ikke god. De som har en jævla svøyn oppi omkring skudje, de kjenner slett ikke god. De som ikke vet at det er god er høylavur, de kjenner han ikke til fullnær. Jeg så kommer tøy på. Føtter torra som har gjerne manntøyn er vi dittnar, og skulle bære til ut. Han visste det. Ta fett hon nyer alt for i årt, vi hans er føtter, og gav opp andan, hon døye. Kvært, var det tøy at hun faktisk ble så bensin, altså så sagt du slett ikke godt. Og de som sier at ta jeg sier må god halte anden drepa han og de som gjerra, de som brøyta teksten. De som halte at det gjør med til mordere. Det gjør ikke med til mordere. Det gjør ikke med til mordere. Sagt du, jeg ønsker ikke nekran deian. Altså, jeg ønsker ikke at Gud skal drepa nekran. Men de som har hatt det, så ikke hatt det stande her, og allikevel gjør det, de ønsker deg. Akkurat som jeg fedder ikke tar over Ananias og Safiro. Hvor det kjenner godt. Jeg vet hvor god gjør det her. Og jeg halte vi gode. Jeg frøyer skrivet da. Da jeg så ikke det, at god gjør det her.
Til god rettviser, han høylaver. Og det forstender folk slett ikke. Tog jeg møgnøyden så skiten. Og gav opp andan, og tar unge mennene kom inn, funnet henne deia, og bøyde henne fram, og gjerne henne til mann i henne. Og mykjel øtte kom iver alla kyrkjuna, og iver så mange som hørte hessa loter. Så jeg blir god, motar det her kom atter at hatta for ikke forhenta. Så for at dodja synte burser avs ned i pinsamøynjøten, og klapparamøynjøten, og ja, faktisk alle møynjøten. Jeg sier at vi så borstene som har klaret seg opp av overste tintar. Underhalda Guds falske, underhalda, så bleiter og så spela som mjukjer. Gjera seg sånne, det varst. Men tåla slett ikke til, og kalla meg på en av en, kalla det en mårhøtta. Nå heter det marsk, heter det en strik i sanden. Heter ikke en mårhøtta. Heter et marsk, til å si, her marsket. Du får ikke forbi her. Og jeg vet til at setter man ikke marsk, så får det forbi her. Tar det langt og sett seg av salmene til Michael Ritje, og man finner tvær salmer brøtter i tøyende støven. Jeg vet en gang han sier man, her er det standa om ulven som kommer til seg, og tar bare det til ravn. Og tar totalt bibelfremmer til ulven som kommer til seg, til ikke ravneren, men tar det skjort etter å brøyta. Og tar halda seg av valg til det, ja, men videre statskirken, under bispe som parter av, altså under drottningen, altså vet av alt, men tar råkner seg ikke ved Jesus. Tog alltid alt dette passet utenfor det. Ikke høyre et år fra det gått. Og hendene er ikke tilågna kong Fredrik, ikke nekka som helst. Eller ombyen av honom. Hon ombyen hever hans her kongelige hatik, Jesus Kristus. Kongur konga og herre herre. Kjenner han. Etter hans her år, og han hever byen med tøytene. Og innsiklig her Guds egne innsiklig. At det bare er en refleksjon av åpenberingen 22, 18 og 19. At det er en refleksjon av tog. Og så viser jeg til gjerninger av apostlene 5. Hvert god og i fromkirkene gjør det vi likner av tjauar. Folk som setter seg av mot arbeid og for å halda seg og gjøre rett til at pilka vitt at den ferien. Ta jeg i slett i høver skjøve, giv lov til det, og oi, du ferien, giv lov til det. Det er liknar av tjauar. Og hvordan så ikke god for å liknar og tjauven ta i rett og Guds møgnhøyt, han dreper deg. Det er møgn god. Og kjenner det ikke han, så det er ikke sint til kun. Så er det virkelig av fatøk. Han har vi kjent i Aravus. Og i negv herrans år får jeg et kraftig støt og hjerte hvis jeg hukser eller sier noe øratvust eller illt. God slær meg. Da bør jeg øyne for noe til fortsett hvis jeg god ser og han viser at jeg vil slett ikke takke i. Så slær han meg. Og kraftigt elektrisk stød inn i hjertan. Akkurat ta i det hender, jeg vet, det er ikke stød at det hender ikke bare og jeg tog av, det hender ta i akkurat ganger fyrir seg i min hjerta som god ikke takk i. Så det ser vi god tikta og slie med vi andasunnen som bor i meg. Og jeg er 25 år.
Føreska King James, innløyende søya 2. Tøyaren. Lat meg lese åren, andre utgave til Herrens åre 2024. Ødel rettende tilskila, eller avskila, kunne det også være, tilskila eller avskila, sjur høykort. Men av til å komme stendet her, det kunne stå ødel rettende tilskila, sjur høykort. Men av til å komme stendet her, tog kan det stande i kvørfallet. Ødel rettende tilskila, og så bytte navn i kvørfallet, sjur høykort. Til å komme stendet her, ta det noe som bråte, ta kan det færre i et annet fall. Men tøytningen akkurat det samme. Jeg har nemlig masset vidt. Og det har vi bare finnet, bare vi kan hukse av almindelig og lese og hukse og lese og hukse og lese og hukse. Faktisk siden var 18 år. Lengt åren til høysen. God du lært meg. Jeg har ikke gang ikke til teologiskole, eller hagre skole, lære mal, bla bla bla. Jeg har bare ikke hukse og lært. Og bare lese og hukse og hukse og hukse og lært andre mal, altså annormal. Og samanbore mal, og samanbore åresort. Tøyaren gjever ikke løyve til. Tøyaren gjever ikke løyve til. Altså forstandet det at tøyaren gjever ikke løyve til. Jeg brøyta år, stavsetting, tegnsetting, årdøyling, eller nekka som helst. Så du, vær hatta nok, så har jeg sett punktum her, men det er ikke nok. Du kjenner folk. Kristian Høy av Strandon hei og negv herrans og ferast land og rujtje rundt og sauna seg og skriva nyer heima misjonssøvna fra første tjoen fram til forsene. Han har en stauran bunke av manuskripten og han bär det under at det her lorsta høverstor i heima misjonne. Hva hadde det dummet her? Og tar talte det ikke. Det samstemmer ikke ordentlig vi tar retning, tar teologi. Selv om det var ekte søver fra folk på tveimånshånd ut i ødelen bygden i fergen hvordan det opplever Guds grøying, anglavidjan, tungotello og nøygavner og lengabaner. Tar talte det ikke. Tar konfiskeret det fra honom og han levde i æravus og fikk omgang til atter, det ble omgang til utgivet, han ble sjukur for nye virikjen og døye! Hver drep Kristian Høy av Strandon, heima med sjøvnen drepa han! Og hva skal jeg vet det her? Jeg kjenner det, jeg ser det her. Og så ikke hvordan Falkakirken nå rattar og brød. Det er ikke bare salmen som Michael Ritchie, jeg har hørt nekv, at de eldre sier at nekver salmer er brøyt. Det er omåret, at brøyta og brøyta og brøyta. Til å halda seg av rett til det. Og han lykker å skrive der Michael Ritchie. Men han slett det som Michael Ritchie yrste. Så at du er så ikke ekvelig høyt på at det er arbeid her. Og som vi sier, sagt du, hva er nå og jeg aldri nekker tog? Tog er en giv ikke lov til å brøyde år, stavsetting, tegnsetting, årdøyling, eller nekka som helst. Men det er åpenbart ikke nok. Så jeg tar det bare fjerne det her. Og som framloger så at jeg kanskje prente disse bøtene, men så, nei, altså vi må takke henne. Altså, det blir sikkert 8 størst økumenisk bibelfella til endans. Og så, nei, vi må takke henne. Nei, ja, men til øye, nei, men vi må velge henne. Og så færre der. Men, ta i så skriver, må god halde anden drepa tann og teg som gjerra det. Du er kvui, ja, men det er jo ikke lov til det. Så er det tjauar. Og de må bruka liggen til å gjøre det.
Du tar må likva til at det her omgå det stå. Og at du en gaudam løyve som ikke gjør det. Du der liknare og tjauar. Og så viser jeg til gjerninger av Apostlarna 5. Om Ananias og Safiro. Og så skriver vi, henta avværing skal standa årarat og i öllun utgaven av FKJ. Så er baugen innsikla. Og jeg gav av samvisko. Og du rattvisur, hef du rattvist hjärsta og vit mittlen øyrene, så skil du etter. Så sier jeg det amen ut din hjärsta. Hef du avfri, så trånger du rammer til å sprøntjast. Folk er så trång. Folk er så pikke løyten. Det er som, og det tåler ikke at Israel bombar Hamas. Det er skuid bort og asen. Da jeg ber for krøynen som Israel nå stender i, så ber jeg om at tar må reka akkurat og utrota allar som løyerne ber Hamas og Hezbollah og høyla fræte. Og Iran øysene. Men jeg ber om at sækleis mennesker må røyma. Ikke være her som du veist da. Og ikke må bli rakt. Men at Israel skal standast. Og vinna. Og det har vi øysten skriva i baugene her. Og tid som er da, tid som aller helst ikke tåla at det er innsikle, tid er øysten antisemittisk, er okkur mitt. Og innast inne ta ganger en tog, jeg trykker tid er øysten økumenisk. Og så ganger en tog, man får øyne fra sutja til at det egentlig at det kommer standa under LGBT-flatsene. Ta det ordentlig å komme ut i skapen. Ta sutja av et ordentlig hva for det satans borste der. Jeg skriver her, valgsekna over i Israel. Genesis 12, tror jeg. Det er ikke til antallet i Israel, til landet Israel i Miestre. Jesu brøver etter halden, som han kommer nyer og Olivenfjallet, og tar kommer sutja hans naglamersi, tar kommer vente om og gråte i hverandre. Han vil ta konkur, han kommer rå i 1000 år i Jerusalem, heimen kommer være stjøtna over ut fra Jerusalem i 1000 år. Og høytninga, ta komma tid øysene, at skrui i skravene, og bodja tikkun, og til kommer blekka nudja sottmalan til helvetes, her som han kom fra. Ta for at dette leida fram til førske King James, ja, altså. Jesus sitter i Jerusalem, og i tempelen her. Ta han, og til fyrir ikke vilja lete han sutja til vi nekrar bøk enn hesare. Ikke bare Biblia, en bøk. Biblian, bøkjen, nøy, heilige Biblian. Og så er det Biblia med ikke bøk. Det er en heilige bøkjen. Det er Guds bøk. Hina kunne ikke øyte heilige, det er ikke heilige. Jeg har i en traktat at, ja, at måneder, hendan skriva av heilaven profeten, heilaven apostelen og profeten, til heilige brøver. Og det stender en skjei for heilige anden, her som hinner bare sier anden. Og det stender om Jesus kommer at vi heilaven øynglun, hinner sier bare vi øynglun. Det var en nødje dømer om det. Her er ting, og i heilav Bibelen er det heilav, men i alexandriska teksten er det slett heilav.
Og du stender ikke heilige Bibelen av her. Men av heilige Bibelen, her stender heilige Bibelen. Holy Bible. Og her stender også det at årene til herren skur år, som silver rønte under brastlån av gjør, skurka i tjeiferer. Du skal være teg og herre, du skal varvøyta teg fra hese jatt om over. Her stender at han skal varvøyta årene. Tjadal stender han skal varvøyta akkun. Ja, men tog at årene ikke varvøyt, og i dalsa bøybel. Så at føreska King James ikke bare en annan flavør av Guds ord, en annan versjon av Guds ord. Hever Guds ord nekva versjoner. Hvor lauartekster kan hava alla mulige versjoner. Nå tror ein lauartekster gilde. Guds ord av føreskund nu føreska King James. Guds ord kom ut av føreskund. Og det som har vært inntil nu har bare vært forhånds skitser, forhånds neiløsner. Ikke tan fotla ordentlige Bibelen. Og folk klarer seg romast, ja, men har vi ikke hørt Guds ord? Ja, som så. Som vers i ordan, men her fullt av versen, ikke i ordan. Her det i ordan. Lærte jeg feisa fakta. Alvara til oss. Lærte jeg feisa fakta. Ja. Jeg kjenner jo en mann, jeg tror ikke si hvor det men han var troboere. Og han rek og troboerne arbeidet for en av seg menighet og en av seg landet. Og et annet, nekka bort fra var et annet kristligt arbeid. Under en som var pastor av en kristnare rørslo, men som var frafallen og utvattnet for 100 år siden, men stadigvæk kallet seg kristi. Og folk som var kommet til menighetene til fyrre mannen, de skulle forboi hese her menighetene til fyrre. Og så hadde der, så tan søttene, her har han matstov, og her har han regulert en bar. Og dette falt ikke om mennene som tan fyrre mæveren hei finnes av møtet, og som fylte hånden, og som han kunne løye av frelsene ved. Tar ble vekk, og han får løyta hver det der, og han fann der og i barrene, så er som frafallna pastoren og vårt. Alle mennene satt her og røykte og drukket og kom ikke langt til godstjenest og til kyrk og til andakt og tøylukt. Så en dag så fer han her og tåser ved av mannen og sitter støvlige. Hva det for nekka og hva dette for kristelig arbeid han reker. Jeg vet ikke hva ble sagt her. Men han ferdig som i andan en åpenbering at det som mæveren her kommer ikke livet av landjatræt og god kommer å drepe han. Og at han har denne kraftige sammenbresten, så sier han da vi han, du lever ikke landjatræt. Du lever ikke landjatræt. Og 2 måneder søttene smalt han deier. Og jeg kjenner den mannen, og jeg undres i det, at jeg vet at det er en sann med hvor han forteller meg det her, og jeg vet at det er satt, og jeg vet at han sier han fikk det fra god, han fikk det som en åpenbering, han sier det ikke av seg selv, han sier det fra god, og det hendte. Og jeg skiljer vel kvøy,
Det han var en forring. Han var en avratviser tænare. En tænare satans egentlig. Og god drep han. Ja, god drep han. Så at det har vi både vimmar og nek herrans år. Jeg vet at det så. Jeg kjenner høylig andan som drep Ananias og Safiro. Og jeg har opplevd det om en stort av løyvi at se og på ordentlig satans borst i noen såkallet av mannjøyden, og jeg har forkledet det for gode. Jeg har vært av hesen misjonshusen om nattene, lagt hender av horene og forkledet det for gode, og bli god, hukt ned til dere og rådde opp. Du tar en foran for hans arbeid. Altså vi ødlen hjärsta og i øysande regne og i regnjakka. Tog jeg til å være plavar innan salene av tusen sa. Og bøyna av at han kom øyle rumpel, tar ble flotter og anker ble sjukur, anker føra sjukhus i en høyla viko. Og ein datt nyer dagen etter og Jack stativet og en rum at høy Arna kom fyrir seg atter. Og ditten og datten. God dømte så ta fleita jeg tror. Jeg bjødst alt jeg gjerra og gjør det ikke. Forklæder det for gode. Det er det samme som jeg gjør her. Tøyaren gjør ikke lave til det. Og tar det som gjør det. Tar som gjør det. Jeg blir god drepa til dem. Men altså, sier du som så, og stendet tog meg inn, det har jeg aldri vunnet på. Så er det tog om å vanta. Hva er det så under å vanta? Satans borstene. Og jeg så ikke til at satans borstene føler seg høyt. Tar halda til at heilig anden er ikke heilig anden. Så er det tar få av det som er av en skund cognitive dissonance. Suttje åt, men tar halda det stendet nek annet. Her stender ikke han som gjør han for å drepa. Jeg sier, må god halde anden drepa han og de som gjør det. Kvoi? De er øvratvis, og det er ikke bare hva som helst. Det er Guds høylige år, som god ber med tøya, og som jeg har gjort ved ætlun hjärsta og allar samvisko framfor Guds åsjøn kvønde og i 16 år. Det er lov vi til ikke komme og dolka vi til grad skitt no hendrun. Det skal standa. Bæg nu og alt tøy. Og i Jesu navnet, så har vi forklaret at det er øyna fra træt, men det er nekk høtt og nekk hjørst som det bare slett ikke sivar inn i, og jeg tykker den er kan du fyr. Som er jo altså euratvist, eurøyn borst. Og det må god bare tekka seg av. Men, ja. Sånn Korint 11. Du slutjer falskir apostlar, svika fotler verska menn, som ombrøyta seg til apostlar Krist. Tar spela som om der skulle være apostlar Krist. Ta. Og anki underui, tu Satan sjálfur ombrøytist til ljósangel. Satan kan komme som en ljósangel. Ta han kommer som en mormonare. Ta han gjev der filmen The Chosen. Og du heldt der er Jesus, men til alt fiction. Til alt oppspunt. Anki vi Guds åra gjer, han er slett ikke Jesus. At han er en falsk Jesus. Og du heldt det, og nå sitter jeg her, hittet Netflix, nå hittet det The Chosen. Skammer deg av.
Og så tåler det ikke seg bøtjen her. Du sa at han øysten ombrøydes til ljøsangel, tog det ikke mye ting, ikke underøy, ikke mye ting hans tjenere, hvers tjenere? Satans tjenere. Øysten vil ombrøydes som tjenere rettvisende. Tar spiller rettvises tjenere. Tar som stjål og heimamisjonssøvna, tar sånn og heimamisjonssøvna, og så gav der opp, så gav der ut akkurat gjeldt, lorst, etter omkran hakirkelian klotta, omkran ness, og et annet tvatl, som slett ikke søvan. Alt lov i fjerna, det er bare iveskrifter. Så jeg lover det kan slett ikke gjelde disse bøkene her. Og det er akkurat som nøyre være. Gjør så vel.